Homofile reagerer på TV Norges Gay Army, men når den viser et skeivt bilde av homser. Ni skrullete homser skal bli knallharde soldater. Det er utgangspunktet for reality-serien Gay Army, som har premiere på TV Norge i morgen. Men alle er ikke like fornøyd med måten homofile framstilles på i serien. Ni av Skandinavias mest skrullete homser blir kastet inn i en militærleir. Jeg tror vi skal få til segnet Gucci-klær, jeg bare sånn. Gucci, Gucci. Med høyrøstede og beinharde amerikanske drillsersjanter. Do you understand me? Do you understand me? Louder! Louder! I løpet av to ukers intens trening skal skrullene fremstå som knallharde soldater. You're the most unlikely recruits in the world. Du var flink, Runa. Du klarte jo til og med en halv push-up. Ja, jeg gjorde det. Jeg klarte en halv push-up. Fått den hjelpe meg på resten. Gud av meg. Mange klarte du til slutt? Til slutt så klarte jeg ni. Ytterkantene av mannsmytene møtes i serien der tre norske deltakere er med. Klart, det er jo en liten del av deg som vil på TV. Det er jo, må jo være åpne om det. Vi vil jo så klart på TV. Så, og fordi å... Den omstridte serien er allerede vist i Sverige, der den ble kritisert for å spre fordommer. Lederen i LLH her hjemme er også svært skeptisk til serien. Tenker jeg på at de skal lære homofile skruller å bli menn. Hva er det som skal til for å være en god mann? Må du være en utgave av Otto Jespersen i Traust figur for å være en ordentlig mann? Eller er ikke en mann i fjerdeboa en ordentlig mann? Jeg tror de aller, aller fleste kommer til å le og få seg en god latter. Kanskje kommer de til å le av og ikke med. Det får være så. Men så er det nok noen som får bekreftet en del av sine fordommer overfor homofile. Men for gutta i serien handler dette kun om underholdning. Jeg representerer ingen, jeg representerer meg. Og jeg kan ikke stå for alle de andre homsene. Jeg husker en ting, ja. hvis det er noen som var frekke mot oss, som han Rosemann sa, da skal vi banke dritten ut av dem. Det har jeg lært. Ja, men så dreper folk hvis de er slemme. Så bare beware.